Men jeg hørte jo podcasten der du hadde med han Magnus Midtbø, ja. Som jo også er veldig fascinerende, og som jeg ble litt imponert over i Mesternes Mester. Mm. For der er jo bare helt sånn tydelig at, at han har en sånn core muskulatur som er helt rå, liksom. Og bare, når han driver og styrer på der, så tenker jeg sånn, ja, der er det liksom bare, da er det bare gjennomtrent da. Han kommer tilbake. Oi, nei, shit, en, oi, en ny en allerede. Altså... Kjennere mener jo at Magnus Midtbø skulle vunnet mesternes mester. At hadde han ikke vært så dårlig til å kaste ball, så hadde han vunnet hele dritten. Ja, fy faen, det var vondt å se på, ass. Han tok det pent. Han, ja, men, ja, og det er jo er alltid beundringsverdig med folk som tar sånne ting pent. Mm. Men å fy fader! Og, det der, og apropos, det er altså begynt å prate om liksom mentalt press da. Mm. Når du står, du har ganske god ledelse fordi du har den helt roe core-muskulaturen som jeg tror det heter. Og han bare nailer det, og han Håvard der og han Aksel Lundsvindal, mm. det bare er så langt bak da, for de klarer ikke å sitte i 90 grader, og de klarer liksom ikke de statiske øvelsene som Magnus Midtbø, fjellklatteren, bare nailer, ikke sant? Mm. Og han har så stor forsprang, kommer ned der, og så skal han bare treffe gjennom et hull med tre baller, og så kan han da komme seg direkte til finalen i Mesternes Mester. Mm. Og så altså bare, det bare går ikke. Mm. Det ikke sant? Og der er det jo kanskje den mentale biten som han der Aksel Lundsvindal er helt sinnssyk rå på. Grann. Han må du få i podcasten en gang, Aksel Lundsvindal. Jeg tror det blir bare vanskelig og vanskelig. Ja, det tror jeg. Han er i de diverse styrerommene. Han er jo også ny programleder for Mesternes Mester. Ja, ja, det er sant. Ja. Fy faen, det er ikke det veldig gøy? Det er moro. Ja, det synes jeg. Altså, det programmet der oppdaget jeg i fjor. På 11. sesongen. Det har gått i 10, det har vært Norges mest sette TV-program i 10 år. Og så tenker jeg sånn, faen, jeg skal sjekke ut det, men det er bare tegn på at jeg begynner å bli eldre, sant? Ja, ja. Jeg begynner å bli eldre, like så familieunderholdende og kose meg med det, og ja, faen, heller.